Men det er sånn, jeg tenkte at den Even var min lille kvær. Ja, ja, ja. Ja, ja. Beklager at jeg litt forsinket, men jeg der nå hvert øyeblikk. Jeg vel... Ja. Ja, nei, jeg der... Jeg der snart. Ok. Hei. Hei. Sitter du her helt alene nå? Mhm. Jeg heter Janine.